Sammenligning mellom mitose og meiose. Vi har to former for celledeling, mitose og meiose. Mennesket har 46 kromosomer i sine cellekjerner, 22 par som utgjør de såkalte autosomene, og et par kjønnskromosomer. Menn har 22 par pluss X pluss Y. Kvinner har også 22 par, felles med mannen, pluss at de har to X-kromosomer. Et kromosom er et DNA-molekyl som er kveilet opp på mange små proteinkuler. Mitosen er en celledeling som fører til to identiske datterceller, lik den cellen som delte seg, og med like mange kromosomer. I meiosen, eller reduksjonsdelingen, blir det dannet nye celler som inneholder halvparten så mange kromosomer som den cellen man startet med. Dette skyldes at kun ett kromosom fra hvert kromosompar blir valgt ut under celledelingen. Hos dyr er denne prosessen som finner sted når kjønnsceller, eggceller og spermier dannes. Bildet viser en sammenligning av de to celledelingsprosessene. Det er vist to kromosompar, fire kromosomer, av de 23 parene som finnes i en kroppscelle. I mitosen dannes to datterceller som er identiske med opphavscellen eller morcellen. Meiosen består av to celledelinger. Første celledeling er en reduksjonsdeling. Resultatet blir at dattercellen bare har halvparten så mange kromosomer som opprinnelig. Når to slike reduserte celler smelter sammen, slik de gjør ved befruktning, blir korrekt kromosomantall gjenopprettet, og det danner grunnlag for et nytt individ med riktig antall kromosomer. Dette bildet viser igjen antallet kromosomer per dattercelle etter fullført mitose og meiose. En mitose gir opphav til to datterceller med samme kromosominnhold som morcellen. En meiose fører til at det dannes datterceller med halvparten så mange kromosomer som morcellen. Hos mannen dannes fire datterceller, de blir til nye spermier. Hos kvinnen dannes bare én dattercelle, som blir til en eggcelle. Det skyldes at den ene av de to nydannede cellene i hver deling går til grunne både i første og annen celledeling. Mutasjoner. Mutasjoner er en forandring i et gen eller kromosom under en celledeling. Selv om cellene kopierer DNA-molekylene med stor nøyaktighet, skjer det noen ganger en feil. Da kan rekkefølgen av baser i genet bli forandret, og vi kan få en mutasjon. Hvis mutasjonen skjer under dannelsen av en kjønnscelle, vil den bli overført til de neste generasjonene. Vi har to typer mutasjoner. Bortfall av en base på DNA-tråden under kopiering, som kan føre til at genet koder for et annet protein, det vil si en genmutasjon. Dette kan skje under replikasjonen, eller det kan skyldes påvirkning fra omgivelser, for eksempel UV-stråling, slik som på bildet under til høyre. Vi kan også ha kromosomfeil. Det er feil antall kromosomer. Og eksempel på det kan være Down-syndrom eller XXY-syndrom, slik som på bildet under til venstre. Der ser vi at vi har to X-er og et Y-kromosom.